Hei alle sammen! Nå skal jeg gjøre tre mageøvelser. Skal forklare litt. Noen er vanskeligere enn andre, og noen kan man individualisere veldig lett, og andre er ikke så lett. Man kan gjøre det på litt forskjellige måter, og til slutt og sist er det jo all bevegelse er til slutt og sist trening. Og all bevegelse er bra. Så skal vi tre stykker. Vi skal starte med V-ups. Noe som jeg ble introdusert for med Anders Hestdalen, som var den gamle barmarkstreneren. Han var da bryter, så vi kaller det for brytesitups. Så det er rett og slett en V. Du starter ut og klapper sammen på toppen. Den er nok den vanskeligste av de tre. Så jeg pleier å gjøre, skal ikke gjøre 20 stykker nå, men jeg pleier å gjøre sånn rundt 20 stykker hver gang. Så kan man starte med noen få, og så kan man bygge seg opp etter hvert så man blir sterkere og har gjort den flere ganger. Så den ser sånn ut. Om han ikke klarer det, så kan han også kjøre en man kaller for in and out. Den er ganske lik og går ganske lik på magen. Så bare sitte på magen, ned med overkroppen, ned med beina, opp igjen. Den er nok litt lettere enn V-ups. Så skal vi gå litt på siden av magemusklene. Rett og slett sidehev. Den vanlige sidehev er bare stå på albuen, hoftefeste, strak kropp, ned og opp. Hvis den må gjøre litt mer advanced, litt vanskeligere, så kan man ha strak arm. Og på toppen så kan man løfte det øverste beinet. Den gjøres da på begge sider, selvfølgelig. Den siste er vi skal klatre på beinet vårt. Så da kan man det ha ett bein strakt opp. Det andre beinet. Jo lenger inn mot rumpa du har beinet, jo tyngre er det. Så vanskelig, lettere, lettest. Og du kan bruke da hvor mye, mange tak du vil selv. Vi skal da klatre beinet. Så 1, 2, 3 for eksempel. Man kan gå rett opp. Man kan ta 1, 2. Rett opp. 1, 2, 3, 4. Opp. Og bestemme litt selv hvor tungt man vil ha. Så det var da tre mageøvelser, der gjøres det da også på hvert bein, selvfølgelig.